Nå er jeg på besøk hos Storbukk Fiskeindustri, hos teknisk sjef og han som har bygd opp fryseanlegget her, selvfølgelig Alfa Laval. Og her ser vi maten for et herlig godt monster. Nydelig! Se den da! Det var en hann. Er det en hann? Ja, det er ikke noe rom på den. Så. Nei, men skal hvor mange kilo veier den? 2,5. 2,5, ja. Wow! Hatt den litt i varmt vann uten å ha vært god. Ja. God stortast. Det er tilbake til deg. God tur.